Energiselskapet REC altså flytter hovedkontoret ut av Norge. REC har sin base i øyeblikket i Oslo, men setter nå. Nå kursen for Singapore, hvor selskapet da oppretter nytt hovedkontor fra en måneds tid fra nå. Selskapet skal også etablere seg i München, og Preben Rask Olsen i Carnegie sier at dette er første skritt på veien av en full utflytting fra Oslo og Norge. Og REC lever jo fortsatt i